Hei og velkommen til en liten opplæringsvideo i Microsoft Outlook og Exchange for deg som skal bruke dette her for aller første gang. Nå skal jeg prøve å vise deg hva du må gjøre for å få dette her å funke for deg. Aller først, Microsoft Exchange, det er vår nye samhandlingsplattform for e-post og kommunikasjon ved Høgskolen Østfold. Og nå skal jeg vise deg hva du skal gjøre aller første gangen. Da går vi først helt ned til venstre, og så trykker vi på start. Så går vi opp og klikker på kontrollpanel. Da kommer vi opp i kontrollpanelet, og her inne går vi inn på det som heter brukerkontor og familiesikkerhet. Lengst nederst der har vi et valg som heter e-post. Vi klikker på e-post. Her inne så har vi et vindu som heter opprett e-postkontoer og kataloger, og jeg trykker på knappen til høyre for dem. Da kommer vi inn i noe som heter kontoinnstillinger. Her er det litt forskjellig avhengig om du har brukt Outlook tidligere eller ikke. Hvis du har brukt Outlook tidligere, så er det noe som allerede ligger her. Uansett om du har brukt det tidligere eller ikke, du skal nå gå inn og trykke på den som heter ny oppe til venstre. Da kommer du inn i et vindu som heter legg til konto. Her velger du det øverste valget, e-postkonto, og går ned og trykker på neste. Så hopper vi egentlig over det neste vinduet. Vi går helt nederst til venstre og klikker på konfigurer serverinnstillinger manuelt. Velger den. Det området blir grå ut, og vi går bort og trykker på neste. Da kommer vi til neste vindu, og her skal vi velge alternativ nummer 2, Microsoft Exchange, eller kompatible tjenester. Velger den og trykker på neste. Da får vi et advarsel. Her får jeg en advarsel som sier at jeg har Outlook i gang, så da trykker jeg på OK, og så går jeg og avslutter Outlook, slik at ikke den er i veien for meg når jeg skal gjøre disse innstillingene. Så trykker jeg på neste. Da får jeg spørsmål og skrive inn servernavn for konto. Og da skriver jeg inn E for Erik, X for X-ray, C for Cæsar, H for Hans, 01, merkt at dette ikke er en O, men en 0, .hioff.no. Denne adressen her skriver du inn, det er viktig at du skriver riktig. Så skriver du inn den fulle og hele e-postadressen din. Min er magnus.nora@hioff.no. Og så går jeg bort til høyre og trykker på kontroller navn. Da må jeg skrive inn passordet mitt. Nei, vi skriver ikke inn passord her. Vi går heller ned, trykker på bruk en annen konto. Og her skriver jeg inn domene jeg tilhører. Jeg er fagansatt, så da skriver jeg fag. Hvis du er administrativt ansatt, så skriver du admin. Så skriver jeg en slash, og det er den slashen som er helt oppe til høyre på tastaturet. Den som faller til venstre. Så skriver jeg brukernavnet mitt, og så skriver jeg passordet mitt. Hvis du vil at den skal huske passordet ditt senere, så haker du av for husk legitimasjon. Og så trykker du på OK. Etter å ha kontrollert dette navnet, så trykker jeg nå på neste. Da får jeg en advarsel. Så sier jeg OK på den. Og så trykker jeg på fullfør. Da klikker jeg på lukk, og så starter jeg opp Outlook. Da går jeg ned på start. Skriver OUT hvis du ikke allerede har en snarvei til Outlook på skrivebordet ditt. Trykker på Microsoft Outlook 2010. Da starter Microsoft Outlook. Jeg må skrive inn passordet mitt. Det er det vanlige FIDE-passordet. Jeg trykker av for husk passord og trykker OK.
Da tar det litt tid, og så kommer jeg inn i Outlook. Og der må jeg si ja på det spørsmålet jeg blir spurt om. Og hokus pokus filokus, så er vi oppe og går i Outlook med Microsoft